Velkommen til Rett før V75. Denne lørdagen så skal vi til Forus Trabane, og det er jackpot-omgang. Det er drøye 3,9 millioner ekstra i syverpotten, og en heldig alenevinner kan få med seg hele 32 millioner kroner. I dette programmet så skal vi prøve å gjøre deg enda litt klokere i forkant av V75-omgangen. Og vi skal til den andre avdelingen, der møter vi på Ulsrutea. Og Ulsrutea har ikke vært utenfor trippel siden juli i fjor, og det er ikke unaturlig at mange setter sin lit til nettopp denne hoppa i den andre avdelingen. Trener Ove Kenneth Karlsen, hvordan er det med hoppa di? Alt ser fint ut per dags dato. Hva sier du, er hun best når hun går med sko eller uten sko? Og hva tenker du å gjøre på lørdag? Nei, det blir som vi har gjort hele veien med at du går med fikksko bak og uten sko fremme. Sist hun møtte Wessel Odin, så tapte hun. Hvordan er formen nå i forhold til da? Nei, da hadde jeg hatt en liten pause, og jeg var vel ikke helt fornøyd i det løpet. Selv om jeg var nummer to, så var det ikke den rette spretten inne. Derfor så startet jeg jo et løp rett etterpå, for jeg gikk ut i finalen, og var klassere da. Så jeg tror per dags dato at du er finere enn du var den gangen du møtte den sist. Hvordan ser du for deg løpet nå på lørdag? Nei, utenfor fra start som jeg normalt gjør på alle distanser, alle ganger. Men jeg tror best til slutt. Er det en bankerkandidat, Ove Kenneth? Jeg er vanskelig på dette med tipping og sånn, det er ikke jeg flinke, men jeg synes det var en fin sjanse om her å ha prestert så kort at vi må ha truben at du ikke viser oss det som har gjort. Du har vært stabil og fine hele veien, så vi får i hvert fall truben her frem til å vise det motsatte. Så er det jo sånn, den som vinner dette løpet blir invitert til Frankrike. Hva tenker dere rundt det? Nei, det sjekte vi opp på forhånd, og vi hadde ikke startplikt, så derfor startet vi dette løpet, for det var et fint grunnlagsløp til henne for Ulstrøm, det er ikke noen reisehest. Du stresser og kaver mye på tur og bruker seg veldig mye. Og jeg reiser 8 timer en vei fra Forus og til Bjerke og så en lang Frankrike-tur utenom, så det er ikke sikkert vi får reisene igjen. Og jeg tror vi kan ha det mye kjekt med både i NM og en del av disse hoppeløpene kvalifiserte til finalen 23. mars på Bjerke. Og vi får heller fokusere på de pengene. Jeg tror vi kan kjøre en såpass med penger her i Norge at Frankrike får vi heller betale for selv å reise ned hvis vi vil oppleve det. Vi skal videre til den tredje avdelingen. Vargspik, han var ute i V75 på Bjerke forrige helg, og da ble han kronet med seieren etter at Norheim Jerv ble diskvalifisert i samme løp. Mannen som trener Vargspik, det er Kjetil Helgestad. Det har rullet inn med seire for Kjetil Helgestad den siste tiden. Suksessen tror han kommer av hardt arbeid hver eneste dag. Jeg liker å ta noen sånne skippertak. Vi jobber på det jevne, og liksom hver dag er viktig, og vi hopper sjelden over nå, så jeg tror litt av det, og så ja, vi bruker mye av døgnet med å jobbe. Lørdag reiser han til Stavanger med Vargspik, en hest som dessverre ofte tyr til galoppen i løpssammenheng. Jeg tror den blir redd om andre og girer seg opp, og liksom har sikkert hatt noen dårlige opplevelser, og ja, han finnes jo sterkt tak i det, så da reiser han liksom. Med tanke på lørdagens forutsetninger har Helgestad kanskje litt mer tro enn vanlig på feilfri avgang. Oppgaven ser bra ut. 2005 er bare en fordel, eller en stor fordel. Første spor tror jeg er bare både andre og tre og de andre trange sporet der. Han går foran de andre og slipper liksom å ha noen veldig nært seg fremme i huet, så jeg tror kanskje det kan gå. I feilfri avgang med normalt løp så er den helt klart blant de 2-3 første uten store problemer, det er jeg nesten helt sikker på. Ja, det høres bra ut. Rikstoto, de har satt i gang et nytt konsept, nemlig kjendisduellen og gjestetipper der denne uken. Det er fotballspiller Azar Karadas, og du er også med oss på telefon. Hvor mye følger du med på travet? Jo, jeg følger med veldig masse. Det blir daglig, og det blir noen små bonger og noen større bonger på V75. Det er bra. Det er jo jackpot-omgang denne lørdagen. Hva mener du er omgangens sikreste vinner? Ja, det er jo mange gode hester som skal ut og løpe, men jeg synes den sikreste vinneren kommer i 7. avdeling med Frode Hamra Broadway Legs. Det er en stor traver, kanon her. Og jeg vet at Hamre-kretsen har store ambisjoner, og da reiser jeg til Forus for å kjempe om Breipas. De skal vinne det løpet. Bra, og så må vi ha noe som rydder vekk litt andre bonger, Azar. Ja, det har jeg følt med i en god periode, så jeg synes det har hatt litt stang ut. Den fortjener en seier, det er Nonstop SAS i 6. avdeling. Det,
det en god hest som har sitt stang ut, og hvis det riktig løp for den, så vinner den fort det løpet. Hva tror du? Blir det en fin utbetaling? Ja, det håper jeg. Og hvis IT skulle få 20 rette, så håper jeg det går til ny tur neste helg. Bra, da ønsker vi deg lykke til med spillet. Tusen takk. Malmin, han har ingen store favoritter på lørdag, men allikevel så har han to interessante sjanser som kanskje verdt å merke seg. Malmin, han på hjemmebane, og det selvsagt litt ekstra stas. Ja, det klart det veldig spennende og kjekt. Mye kjente folk, og det jo den gamle hjemmebanen min, så det klart det betyr litt. Var det beste med Stavanger? Nei, det fint vær. Vi skal se litt på dine sjanser. Nå ble det bare to igjen etter en strykning i den første avdelingen. Vi går til den sjette avdelingen, to Laugh at My Face. En interessant hoppe. Kan den slå disse hestene du møter på lørdag? Hun møter veldig gode hester og sånn, så det klart det skal klaffe litt på veien, men det veldig fin hoppe og kan veldig mye. Så hvis du skulle få litt tur med løpsopplegg og sånn, så hun en av de som kjemper helt i toppen. Spor 2, hvordan ser du for deg løpsopplegget? Hun jo ingen rakett fra start, men sporet takler greit, så hun kommer sånn hyggelig i vei, så slipper jeg alt for mye selv, så tåler hun å gå en tøffe siste runde. Så den skal ikke glemmes helt? Nei, det skal den ikke. Vi går til den fjerde avdelingen, Fighting Superb. Fortell om løpet sist. Ja, jeg kjørte litt innvendig og sånn, for den var litt slakkende 500 igjen. Men opp mot mål så satt han bom fast igjen, så han har fordel av distanseøkning og sånn. Så veldig spent på den hesten. Hvis det løser seg, så den en hest som kjemper i toppen. Det kan bli en fin dag for deg da. Ja, jeg håper det. Jeg prøver alltid med det. Sist, men ikke minst, så våre egne eksperter godt pålest i forkant av V75-omganger. Denne lørdagen så har Espen Haug gravd dypt i godteposen for å finne de beste objektene. Banker, så mener jeg at den beste bankeren i siste avdeling, Frode Hamre sin hest. Broadway Legs den sikreste bankeren som jeg ser det, men jeg tror også Flubberginnen i den første avdelingen har en veldig god sjanse. Hva sier du om en skikkelig dyping i dag da? Dyping, så må vi til tredje avdeling. Førlandsvaksen som står på strek har jeg kjempetro på. Hvis Per Eivind Kjordal får losa den feilfritt rundt, så den klart kapasitet for å vinne. Og så det også i den fjerde avdelingen, det vel. Nummer 7 Fighting Superb og nummer 8 King of Friday per nå for lite spilt. Hva tenker du generelt før lørdagens jackpot-omgang? Synes det ser veldig spennende ut. Fine spilleløp, og her bare å få fram lommeboka og få levert inn noen banger. Ja, det bare å glede seg til lørdagens begivenheter. Du kan følge det hele her på Rikstoto direkte fra klokken 13.15 på gjensyn.